Følg med nå. Den mjølka her kommer fra en av 7000 store og små gårder rundt i hele landet. Og du vet, der det driver seg en tinegard, skapes det liv. Det håndverkere i sving, muligheten til å jobbe og bo der med selv vi, åpne kulturlandskap og veger som knytter oss sammen. Sånt blir det flere kollegaer av. Naboer, butikker, vafler og fotballag. Og alt dette er verdt å huske på neste gang du i butikken. For når du velger Tine, bidrar du til å skape et levende Norge. For deg, for meg og deg som kommer etter oss.